vi tok det, for det er stengt å ha en øyenbrynsrutine, for det er veldig mange av dere som har spurt om jeg kan ha det igjen. Fordi øyenbrynene mine har endret seg en del siden sist jeg lagde det. Så da tenkte jeg at jeg bare gjør det nå, så det eneste sminke jeg har på nå er egentlig foundation og liksom base. Så jeg skal prøve å fokusere så godt jeg kan på øyenbrynene når jeg gjør det her. Unnskyld om det ikke blir kjempebra. Så det første jeg liker å gjøre når jeg starter og skal fylle inn brynene, eller når jeg starter med brynene mine, er å børste dem. Og da bruker jeg bare en... Den trenger ikke å være noe fra noe spesielt sted eller noen ting. Og så pleier jeg å sjekke om jeg trenger å nappe brynene mine. Så bruker jeg bare en sånn tweezer og sjekker om det er noen gjerninger her. Og da napper jeg dem. Jeg pleier som regel å nappe bare under. Jeg har aldri nappet over. Det er rett og slett fordi jeg vet hvor jævlig det ser ut når man har gjort det. Eller når det har gått gærent da. Det var ikke så veldig mye å nappe nå, men... En annen ting jeg pleier å gjøre er å klippe brynene hvis de er litt for lange. Det gjør det bare at jeg har dem opp... At jeg børster dem opp. Tar en liten sånn neglesaks-ting. Så klipper jeg bittelitt, ikke mye. For det ser helt forferdelig ut når man klipper for mye, altså da. Jesus. Jeg klipper som regel bare foran, fordi når jeg har gjort bak her så har de blitt mye tynnere. Så vær forsiktig å ikke klippe veldig mye av brynet ditt, med mindre du har veldig tjukke bryn og ønsker det da, så klart. Så da kan vi starte med å fylle inn brynet, og det jeg bruker til det er Anastasia sin Deep Brow Pomade i chocolate. Og en sånn her skråkost fra Make Up Mecca, som er veldig lenge siden jeg kjøpte, så jeg vet ikke om den har den inne engang. Jeg tror den er 4 år gammel. Veldig trofast. Det gjør at jeg bare tar litt grann produkt. Jeg prøver ikke å få så veldig mye. Og så tar jeg det under brynet først. For å liksom få den grunnlinja da. Om jeg kan si det sånn. Så nå som jeg har laget den grunnlinja sånn helt ok, så pleier jeg å fylle inn halen, altså her ute. Sånn, så jobber jeg meg egentlig bare innover. Jeg liker å ha en ganske skarp ende på brynet mitt. Oi, oi, oi. Og her, nå kommer vi til en av de delene hvor jeg synes er litt sånn deilig. Og det er at her inne så begynner jeg bare å lage strøk. Forsiktige strøk, sånn at det ikke blir så sterkt inni her. Dere kan sikkert si at jeg har det i Instagram Brow også, alle andre har. Men her, personlig, takk for den trenden. Hvis ikke så hadde jeg gått med sædcellebryn til jeg ble 40. Jeg liker veldig godt den der Insta-brow-ish-tingen. Den personlig hjalp meg veldig å få kontroll på bryna mine. Og jeg aldri synes at bryna har vært så gøy etter at den trenden kom da. Sånn, da er det egentlig bare å gjøre det samme på andre bryne. Så da, jeg tegner en del utenfor bryna fordi... Øyenbrynene mine vokser, eller det er veldig vanskelig for meg å vokse de brynene akkurat der da, og jeg vil kanskje ha litt tynnere en annen dag. Så ja, jeg tegner mye av brynene mine, men jeg har spart veldig mye bryn nå i forhold til hva jeg hadde. Så jeg bare tegner formen under. Sånn jeg vil ha den. Og så fyller jeg inn. Og som dere ser nå, så ble den her litt sånn, ja, det ble litt sånn, ja, jeg vet ikke helt. Et veldig godt tips, jeg tror jeg har sagt det her før, men det er å ha et speil litt langt unna, hvor du ser hele ansiktet, og så et speil her. Det er liksom det at hvis du bare følger et speil som er inntil ansiktet ditt, så kan det bli veldig sånn feil når du går ut i hele ansiktet etterpå. Og jeg liker å ha øyenbrynene mine litt lange, fordi de er ikke så lange i virkeligheten, og jeg føler at ansiktet mitt blir mye penere når det er litt langt. Lange bryn. Det er sånn, du kan ta en sånn her, så tar du den opp fra inner corner-tingen der, eller fra nesa di. Legger rundt sånn, det er der liksom brynen skal starte. Tar du pupillen rett opp her, det er der brynen skal få sånn, så går du ut her, fra nesa ut sånn, og det er der brynen skal stoppe. Da pleier jeg egentlig bare å børste litt for å få fargen litt gjennom. Og så bruker jeg den her, og det her er en Brow Duo Pencil. Den her er fra Glow Minerals. Så bruker jeg den lyseste fargen, og tar den under brynet. Så blender jeg ut det, og det her er en kost som heter HIC 116.
Og det jeg gjør da, det er å bare kline opp, rense under brynet sånn at det blir veldig mye skarpere, og hvis jeg har gjort noe feil, sånne ting. Jeg liker veldig utseende av at jeg har tatt en concealer eller et eller annet sånn under brynet. Denne her fargen løfter også brynet, for det er en lys farge. Jeg personlig liker ikke å gå med concealer over her også, fordi som dere ser så er det ganske clean. Så jeg gjør ikke det, men nå så går jeg inn med en bryngelé, bryngel. Den er fra L'Oréal Paris, heter Brow Artist Sculpt. Jeg elsker Brow Artist Plumper, men nå så fikk jeg den her av Splay, så da vil jeg prøve den. Den her er i fargen 03 Cool Brunette, så den er litt kaldere. Da bare drar jeg den her gjennom brynet. Litt mer forsiktig inni her. Det som er så kult er at den har en liten sånn der, så hvis du har glemt noe, så kan du gå inn med den og så fylle inn da, er liksom meningen. Men jeg elsker den her, den holder bryna på plass hele tiden, og bare nei. Så sånn her, det her er egentlig sånn jeg fikser bryna mine. Grunnen til at jeg gjorde denne videoen var fordi det var veldig etterspurt, og det er veldig etterspurt i snart et år, så jeg tenkte å gjøre det igjen, fordi jeg har forandret veldig mye på bryna mine siden siste jeg gjorde det. Jeg kan si at jeg er veldig fornøyd med brynene mine. Det er noen dårlige og noen bra brynsdager. Sånn som nå så er det her brynet mitt bra bryn. Og det her er mitt dårlige bryn i dag. Men det kan forandres i morgen. Så ja, jeg håper dere virkelig likte denne videoen. Og hvis dere gjorde det, så gjerne inn en thumbs up. Hvis dere lærte noe, gjerne gi en thumbs up. Bare gi en thumbs up hvis dere vil. Men ja, jeg håper dere likte videoen. Ha det bra!